Hallo alle sammen, og velkommen til Jåsa Kjønmark. I dag skal vi spille det beste spillet som er laget ever, tydeligvis. Elden Ring. Det enkleste spillet noensinne laget. La oss bare runde det i løpet av en video og gå videre med kanalen. Ok, jeg vil være en helt. Helt er sikkert fett, right? Ok, så dette er et skummelt spill, tror jeg. Heldigvis så er jeg en voksen mann. Alright, nå må jeg bare lage meg selv. Ok, jeg vet ikke hva som skjedde. Men leppene min stikker ut gjennom barten min, og jeg vet ikke hva jeg gjorde. Du kan ikke gi meg så mye kontroll over karakteren min. Ok, så for hvert sekund jeg bruker inn på dette stedet, så blir det verre og verre. Jeg stikker, jeg er klar. Du, der er vi for en unit. Jeg datt bare gjennom en hel kunstbutikk før jeg kom hit. Gi meg en ting. Vi stjal fingeren hans. Det er cool. La oss runde dette her. Er dette Elden Ring? Er vi fremme? Hvordan går det også? Ja, du vet, det ruller og går. Er det ingenting som prøver å drepe meg enda? Hallo? Det er ingenting her heller. Hallo? Er det noe? Ok! Vent, jeg er ikke klar. Jeg var ikke klar. Du kan ikke være den første ringen jeg møter. Gi meg tips! Gi meg tips! Offer joy! Hei, vil du? Jeg er død. Og nå havner vi dit vi skulle være. Det var aldri meningen at vi skulle drepe den skumleste tingen jeg har sett i hele mitt liv. Elden Ring! Sjekk det treet! Holy snap! Er det de Elden Ring? Ikke vet jeg! Er du snill? Hallo? Unfortunately for you, however, you are maidenless. Tyder det det Elden Ring handler om? Å få seg en maiden, sånn at man ikke er maidenless lenger. Alright, så spiller han det tydeligvis som å få seg dame. Hei, baby! Kjem du hit ofte, eller? Ah! Ok, vi klarte ikke å charmere ho i senk. Men kanskje vi kan prøve igjen? Kanskje hvis vi prøver en kompliment? Hei, baby! Jeg synes du hadde en fin hest! Ah! Hva? Du hadde en fin spyd! Spydet ditt er fint! Please! Kjem du hit ofte, eller, baby? God! Hei! Hei, jeg skal bare... Jesus! God! Au! Vi kan ta en tur i stranden hvis du vil... Eller kanskje du vil være med på kino? Kanskje jeg må bare innrømme at jeg ikke er hennes type? Hei! Jeg vet aldri hva jeg skal si i disse goddamn situasjonene. Har du lyst til å... gå på en kafé? Hjelp! Au! Ok, ikke kaffe! Kom med en øl! Vi kan ta en øl, please! Au! Hei, liker du hester? Jeg også liker hester! Jeg liker hester! Jeg liker hester! Au! Og spyd! Spyd av hester synes jeg er dritfett, please! Au! Jesus! Jeg synes du er skikkelig pen og interessant! Hei, hva slags musikk hører du på? What? Jeg også hører på crazy hest og spyd-sjangeren. Den amazing sjangeren. Good God. Kanskje vi skal møte oss en dag og høre på den musikken sammen. Det hadde vært koselig. Eleve. Jeg har aldri klart meg så lenge. Hun er på gli. Du er på gli? Er du på gli? Hun er på gli. Hun er fortsatt på gli. Shit. Au. Hun var ikke på gli. Ok, der er det noen som sikkert er mye mer på vår league. Liker du å gå alle turer i skogen, baby? Jeg også liker å gå turer i skogen. La oss gå på en tur i skogen! Kult. Du kan legge meg til på snap etterpå. Jeg følte meg creepy når jeg gjorde det. Jeg likte ikke det. Hei, baby! Hva synes du om hesten min? Hva er din favoritt superhelt? Min er Batman! Sorke McPerry-et! Det er det råeste jeg har gjort i mitt liv. Synd at han er død nå, for hvis han ikke hadde vært det, så ville han definitivt vært kjæresten min. Jeg ser at du har en... Jeg ser at du er heit! Jeg visste ikke hva jeg skulle si. Jeg ble nervøs. Han var så skummel. Hva sier du til at jeg og du tar dine festen til en mer komfortabel sted? Som en som et sted hvor du dør! God.
Åh, det var forferdeligt. Det var traumatisk. Jeg hater hvert sekund av det. Jeg skal aldri date igjen. Åh, jeg ser du liker dyr. Jeg også liker dyr. Dyr er awesome. Hva er din favoritt hunderase? Åh, det er forferdelig ulvemonster! Jeg også elsker forferdelige ulvemonster, baby! Jeg tror han liker meg. Au! Au, Jesus! Ok. Åh, Jesus! Åh, nei! Åh, nei! Åh, vi... Åh, ikke hopp ned der. Hvem er det som kommer? Åh! Ok, jeg ser at du er den kuleste skjolden av alle. Har du kanskje lyst til å hukke opp? Oh my god! Du er fryktelig skummel. Hei, jeg liker fjæra på hatten din! Oh my god, det likte han ikke! For et fint og langt spyd du hadde! Åh, Jesus! Ok. Jeg tror jeg lærte noe. Ikke komplementær spydet hans. Har alle jeg prøvde å drepe kommet tilbake? Er det for real? Åh, Jesus. Dude, jeg stikker herfra. Det er ingen her som setter pris på vår fugleliknende fysikk. Eller våre gule lepper. Hei, du har hest. Jeg har en hest. Vi har så masse til felles. Åh, Jesus. Jeg også liker hester, baby. Liker du oss? Au, what? Du kan ikke sparke. Det er ikke lov. Au. Vel, et sverd er også bad. Sverd er bad. Åh, han er ikke fornøyd nå. Dude, du var nesten død! Jeg tror jeg hadde han. Jeg ledde med en rolig. Liker du også hesta, for jeg også har en hest. Hva synes du om det? Jeg trodde vi var inne. Jeg trodde det. Skal jeg bare ha tingene mine? Bare chill the F ut, ok? Det var det første feilen de gjorde. Andre feilen var å snu ryggen din mot meg! Åh, Jesus! Au, sorry, jeg tullet. Det var en prank! Det var en prank! Det var en prank! Åh, det var en prank. Hei, det var en prank, da. Husker du den gangen jeg og du chillet en gang? Åh, husker du den gangen vi chillet? Vi chillet godt, hæ? Jeg og du, det var good times. Oh my god, jeg har verdens korteste øks. Og det er to av dere. Ok. Ok. Det er mange av deg. Jeg stikker. Hei, fugler. Er dette sånn som Assassin's Creed? Kan jeg bare hoppe ned her? Jeg kunne egentlig ikke bare hoppe ned der. Ok, jeg er en elv nå. Elv er fint. Kanskje vi finner noen som er verdt tida vår ved en elv. Jeg ser noen der borte. Hei, baby! Hvordan går det? Ah! Jeg vet ikke hvor jeg skal. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har dødd så mange ganger. Er det noe her oppe? Stormgate. Det høres ikke bra ut. Hallo? Er det... Au, Jesus, det skyter på meg allerede. Er det noen som har lyst til å... Hva er den lyden? Jeg vil ikke være her. Oh god, Jesus. Åh, jeg er så redd. Hva er det? Åh, du liker ikke sola, gjør du? Åh, du liker ikke sola, din dust. Åh, jeg kan bare gjøre sånn. Skal jeg endelig klare det? Au, han trakker på meg. Han trakker. Drikk en ting. Jeg bommer jo bare! Jeg er så lei! Åh, Jesus. Åh, han driver fortsatt å skyte på meg, gjør han. Hva er det du? Åh, du går ned på kne, gjør du? Åh, my god. Ok, det kinda går. Vi får til noe her. Ikke trakk på meg mer, please. Ja, jeg føler meg trakket på. Au. Og du har et sverd. Hvor fikk du sverd ifra? Au. Så det synes jeg var dårlig gjort. Jeg tror det var... Det kommer til å sette en liten brems på forholdet vårt, føler jeg. Hei, jeg er tilbake igjen. Har du lyst til å prøve igjen? Jeg har hatt tid til å tenke. Au! Så skyt på meg! Jeg har hatt tid til å tenke. Og jeg føler at vi har ting å jobbe med, men jeg tror vi kan komme frem til en ordning hvor du slutter å slå meg med sverdet ditt. Du setter ned foten over dere. Og det liker jeg. Du har regler. Og jeg liker... Jeg liker...
Jeg liker det! Jeg synes at jeg trenger litt struktur for å vite hva som er greit! Hei, det er meg igjen. Jesus, det er nytt! Den, du har så vakker stemme, au! Jeg mener, yay, det var kan dere slutte å hive ting på meg? Hva er galt med dere? Jeg stikker. Ok, vi drikker en ting. Vi har ikke begynt kampen enda, jeg er nesten død allerede. Ok, det går bra! Jesus, slutt med det! Hva gjør den nå? Jesus! Vi har en fyr med skjold i bildet nå. All good. Please, la oss snakke. La oss bruke ord! Ja, du er så fysisk! Det er problemet. Du er for fysisk. Please, stick. Ingen har bedt om deg. Han tok fram sverdet sitt nå. Sverdet er fremme, og det... slutt å rope på meg! Kan du gå? Kan vi snakke om det senere? Seriøst, det passer ekstremt å... Vet du hva? Jeg skal drepe deg. Hva synes du om det? Tror du jeg har tid til ditt å bullshitte med deg? Tror du ikke jeg har gått videre fra den greia vi dealer med? Ser du tre slag? Du er død. Freak you. Unnskyld, sorry. Beklager han der. Oh my god! Ok. Jeg vet ikke hvordan du gjorde det. Vet du hva? If anything, så er jeg imponert. Jeg er imponert over hvor ressurssterk du er! Alt jeg ville drepe nok en boss. Hadde ikke det vært fedt å drepe en boss? En boss hadde lyst til å drepe. Au! Ok! Hei, jeg er tilbake. Jeg har brukt litt tid på å vokse. Og jeg tror at hvis du bare gir ditt forhold en sjanse, så tror jeg dette kan bli bra. Jeg har brukt litt tid på å utvikle meg selv. Jeg tåler litt mer nå. Jeg måtte drepe 40 av disse folka for å få til det, så jeg har jobbet med meg selv. Jeg synes ikke du skal skrike til meg på den måten. Jeg blir redd. Slutt, sier jeg. Du har ikke lyst til å... Du hører ikke etter. Det er det som er ditt problem. Har du tenkt over dine problem? Shit. God. Jeg synes vi skal prate mer og trampe mindre. For sent. Av og til så vil du bare komme deg vekk fra datinglivet og heller ri en tilfeldig retning, fordi alt vil drepe deg. Hva er dette, en tornado? Kanskje hvis jeg... Woo! Oh my god, det er troll og... Jeg trodde det var en boss, det er bare en vanlig troll. Det er bare en helt vanlig troll. Hei, det er troll overalt, det er en common... Det der er en vanlig mob. Det der er tirsdag. Det er tirsdag! Du, jeg trodde det var en boss. En boss? Nei. Det der er bare gumban av Daxo. Hei, er noen av dere som har lyst til å være dama mi? Never mind, jeg stikker. Au! Hei, har du lyst til å være dama mi? Hun vil heller dø enn å være dama mi. Det gjør ikke undre for selvtilliten min. Hei! Hvorfor ikke trykke på like-knappen og abonneringsknappen? Og så kan jeg streame dette spillet mer, og vi kan spille sammen. Det er 97% på Metascore. Det er 97% på Metacritic. Jeg har det gøy! Du har det gøy! Hvorfor ikke dele gøyheten? Må gi meg en like. Abonner på det også, Sjål Norge. Og vi snakkes i neste episode. Adios, Sancho. Jeg liker dette spillet. Det er litt sånn...